Yo boys, ny video, nye muligheter. Det ble ikke den challenge-videoen i dag. Rett og slett ikke hatt tid til å få laget den og editet den og alt sånn. Men det blir nok i neste uke en sånn, så i dag tar vi noen Two's Games med Aby. Satser på noen gode wins. Med det til Sonics og Scoob. Til Sonics er jo ganske kjent. Fra spiller jeg dere mot Sandrock og dem. Okay, fake, maybe. Nice! Han har RLCS 2021-22 Regional Finalist. Det er jo en titel som er innenfor det. Ok, ingen av dem som gikk for den. Sure. Sling. God start, god start. AB with the carry. Får se. Jeg vet ikke noe helt ranka, vi må muligens begynne å grinde litt. Prøv oss på en airdribble. Åh, han hoppet til, ja. Han bryda meg. Får se. Vi kan turne. Vi når den likt, så... Kan jo være like greit, da. Vente bare bak. Skjer om vi kan følge opp hvis det kommer noe mid. Åh, jævler. Ta dem opp. Bare steg sånn at de ikke kan få noe... At ikke de kan få ballen. Så tar vi. Baby kanskje er ute og pike. Hold oss litt tilbake. Litt passiv. Baby er bak oss. Nice. Ok. Ok, vi fikk ballen her da. Så det går for så vidt fint. Bare hold oss litt ut mid. Åh, jævla rønn. Liven. Bare venter vi i mål. Maybe we can chase. Han får ikke inn på mål. No way at han får inn på mål. Ok, nice. Vente mid. Pass mid. Any passers? Nei. Går vi tidlig. Bumpen i hvert fall. Bare rett landet sånn, ikke for et lett innlegg. Prøv å legge den motsatt. Nei. Litt høy. Litt sånn svever. Ah, fuck. Håpet i bjørnen. Burde jeg kunne read den litt bedre også. Men det er sånn som skjer, det. Åh, ok. Heldig at den gikk for den bump-greia. Og hoppet tidlig. Går seg frem et eller annet. Ok. Dette var jo litt awkward i gang, da. Nice. Baby. Åh, den er min. Vi prøver å få den over. Skal den faen meg bite meg igjen, jo? Bite meg hver gang. Jeg er back for deg. Nice. Prøv å holde oss mid. Åh, hvis den ikke hadde bumpet meg. Åh, hvis den ikke hadde bumpet meg, hadde jeg så jævlig scoret. Da hadde jeg så jævlig scoret. Det er sånn det kan gå, det. Vi skårer LL da, så er det ut som jeg sier. Men det hadde vært artig med en dobbelt. Først ikke helt å hoppe. Hoppe AB i går. Ok. Det funket i hvert fall. Hold oss mid. Go Charlie, it's your birthday. Close. Nei, vi bare lever den ned. Så går vi. Bang! Ok. Begge faker hverandre. Vi bare legger den fremme. Ha litt boost, så. Hvorfor ikke? Åh, smell inn mid, da. Nei. Perks. Hmm.
Da legger jeg den motsatt. Kanskje vi kan prøve å følge. Jeg kommer til å få den høyt, men det går fint. Ikke en fanning, Heidi. Good luck. Ah, fuck. Det er mål. Åh, litt tilt hvis jeg har truffet... Eller hvis jeg har klart å få noen pads, litt mer pads på veien, så kanskje jeg har drukket en. Det var litt lite boost der. Gikk akkurat litt for sakte. Hei. Farm kick off more. Tilt. Faen. Ja, sånn det kan gå, det. Det gikk fort fra 3-1 til 3-3. Jævlig fort. Å, der ble 4 drøv, det. Garra. Neida. Mid. Slingne. Missa. Åh! Bare prøve å være i nærheten av en. Ok. Det er en 1-1. For noe, i hvert fall. Kanskje vi rekker oss tilbake. Den gikk inn. Ok. Fikk i hvert fall en touch. Ber inn å bombe på den. Nice. Prøv en ting, kanskje? Åh. Double room. Happens. Jeg får en chatte for clear. Maybe bør være tilbake da, så det... Nesten. OT. Det her vi... Det her... Vi piker. Nei. Det her dem piker. Og sånn da. Ja. Faen, det er så dumt å si at man piker. Da piker man aldri. Faen. Åh, jeg trollet. Det er my bad. Men... Rev game. Hopper bare rett inn i... Rett inn i andre game da. Ok, andre game. Hopper rett inn. Samme folke, tror jeg. Åh! Jeg får den ikke på mål, så. Ikke Abe heller. Jo da, det er snitten, vet du. Abe har startet hvert game med, Mål er mål. Selv om det er dritmål. Vi må klare for å gå 1-1 mot dem her, i hvert fall, da. Vi får prøve, i hvert fall. Si Sonic, så er jo ganske høyt ranka, altså. Ok, ok. Nice. Mid. Åh, slingene. Hoppa litt sent. Ah, fikk ikke bump. Nice. Åh, det er flaks at den får litt touch her. Ikke noe over den, i hvert fall. Så ikke fare for den... at den ikke skårer med en gang. Ok, skjønner jeg ingenting. Bare prøv å være en plass der kanskje jeg kan være til hjelp. Nice. Så at jeg gikk for bumpen. Bare ligge bak tilfellet, sånn som man faktisk fikk noe. Så fikk han jo touch, men... Vær klar for det meste av touchers. Åh, så går den for busen her. Den er faktisk syk. Åh! Den var kjørt! Lik meg. Der, ja. Bare hold. Hold for pinch. Kommer vi ligge. Nice. Vi kan prøve å skyte. Åhåhå! Dæven, nei. Det var ikke helt bra. Fortsett, kanskje? Dump. Åh. Litt flaks, men litt flaks, mann, da. Faen. Det kan være awkward. Ja. Der satt den. Åh, litt forventet. Selv om han ikke fikk noe bra touch, så... Gjorde det jævlig awkward for Abe, i hvert fall.
Det var ikke helt bra med meg først. Bare håper jeg får en 50. Vet ikke om jeg får noe mål. No. Det skal ikke være lett å score, jeg. Bare meg, jeg vet ikke om jeg har... Ja, jeg vil score etter da. Det har ikke vært noe bra i mål. Åh, helvete. Nice. Prøv det. Ok. Da må jeg klone fjesta ut på her. Ok. Funker i hvert fall. Det er ikke helt bra, men. Ok. Han kommer til å gå for den. Så vi prøver å gå tidlig. Den er på morgenen. Jeg kommer til å prøve å ta bussen. Det er fine. Vi har litt pads, så vi klarer oss. Det var ikke helt bra. Nice. Åh, han gikk for bussen. Her har ikke jeg noe buss, hvertfall. Vi tar pads, og så stoler vi på det vi har. Stoler såpass. Fy, det er awkward. Bare en. Vi har 1.45 igjen. Og klarer å holde. Prøv å pinch. Nei, faen. Gikk nesten. Vi bare holder han, vi. Vet at AB er død. Vi kan ta høyt. Det går fint om han går ned. Da har vi AB der. Bare legge den ut. Prøve å gjøre det litt awkward med å følge den, selv om jeg ikke kan gjøre noe. Åh, åh. Hæ? Hæ? Oi, åh. Hvor sendte jeg opp i mål da? Åh ja, vi er der, ja. Nei, men den er... Det er det vi kaller å bli dunka til helvete, det. Hva skjedde å gå for bussen? Funker. Nå ble jeg litt satt ut der av melding. Åh! Jeg får ikke gjort noe mye. Det er fine. Ok. Jeg kan bli awkward fordi han har 100 busser og sånn, og vi har 0. Bare legge litt press på han, jeg. Why not? Åh, kanskje det kan være bra. Hvis vi får en til. Vi får en. AB kommer til å hoppe, ja. Ok. Nice shot. Ikke inn da, tror jeg. Åh, så får jeg nesten dunken. Åh, please, ikke si det. Nei. Nei, ok. Åh, jeg trodde han kom til å få mål. De kom direkte. Det blir hard carry, ja. Det er jo litt deilig da. Ok. Nei, men den er grei, den. Vi er bak. Oppe. Prøvde vi kom til å gå tilbake, det er det som var litt dumt med den, ja, men... Bare legge den ut. Åh, så fikk jeg ikke til bussen. Jeg håper AB fikk en. Ser sånn ut. Det er fine, vi tar meg tilbake. Så ser vi hvor det er med. Har dunken. Så er AB død, så. Endest vi trenger da en dunk. Kan pike han gjerne, da. Det er nice. Faen, jeg så han ikke. Kunne jeg tatt meg tida. Burde jeg tatt meg tida. Men det får gå. Fortsatt ikke dømme ned igjen. Enda. Vi bare venter det. Ja, litt med buss her. En mot en. Nå vet jeg hvem som er døren da. Hoppa i bussen, bomma på bussen i øra.
Hvis de skårer nå, kommer jeg til å tilte. Ok, han bomma. Works. Enda i hvert fall. Åh, ah, tilt. Åh, oh, det er... Åh. Oh. Det er så surt å tape sånn. Men... Det får gå. To revva games. Det må til en gang iblant, ja, så... Skal vi se? Kanskje jeg skal prøve å få... Jeg skal prøve å få til... Jeg har ganske mye tid i morgen, så jeg skal prøve å få til den challenge-videoen da. Så kommer den sikkert på tirsdagen. Så, håper dere likte videoen. Sleng på en like. Skal subscribe hvis du er ny her. Så jeg har stor pris på det, og så... Håper dere er fantastisk her videre. Vi snakkes!